Det neste kurset som vi skal se på code.org, det er, heter Minecraft Designer opprinnelig. Dette er oppgave nummer 3 i den Minecraft Designer. Det du ser på bildet her under Minecraft, så er det 4 kyllinger som står fast inn i et terreng. Og så ser du at de har lagt ut en kode her i blokkprogrammeringsområdet. Så står det Chicken When Spawned. Og spawn, det betyr at den har dukket opp. Så her har de kyllingene dukket opp. Oppgaven går ut på When the chickens look weird. Now the chickens look weird moving the same way. Games use random moves to make things look real. Make chickens turn random. Så turn random, det betyr snu deg i en helt tilfeldig retning. Det går også an å bruke andre turn-kommandoer, men der har de lagt inn en som heter random også. Så ligger det jo flere kommandoer nede her som du kan leke dem med. Men oppgaven går ut på å få dem til å bevege seg i tilfeldig retning. Så vi kan jo først få dem til å gå fremover, og så turn random. Hvis vi slenger inn en forever do der, ja, nå bommer jeg litt, så putter det der inn i den, så vil de bevege seg fremover og snu seg, og så bevege seg fremover og så snu seg, helt tilfeldig retning. Så vi slenger dem inn. Og det er egentlig nok, tror jeg, for å løse den oppgaven her. Jeg kan jo få dem til å si noen ting, klokk, vente tilfeldig, eller vente akkurat så lenge som jeg vil. Hvis jeg får dem til å vente tilfeldig, så vil det vil se mer realistisk ut. Det ser de bevegelsene de gjør. Det går an å slenge inn flere ting her. Nå kan jeg legge et egg. Så nå trykker run, så får vi se hva som skjer og om oppgaven er løst riktig. Ja, her står det Puzzle 3 completed, congratulations. Så da gikk det også bra.